en fisk. Vi spiser fisk. En kylling. En kylling. Kjøtt. Kjøtt. Vi vet ikke hvor vi er. Spiser du kjøtt? En suppe. En suppe. Vi spiser mat. Mat. Hun liker pasta. Vi spiser pasta og suppe. Vi spiser pasta og suppe. Hun elsker kylling. Jeg ser en fisk. Et glass. Et glass. Han har et glass melk. Han har et glass melk. En tomat. Tomat. En tomat. Frukt. En frukt. Gutten liker frukt. Gutten liker frukt. En frokost. En frokost. Trenger dere frokost? Trenger dere frokost? Har vi ost? Ost og brød. Nei. Jeg spiser ikke ost. En øl. En øl, takk. Et egg. Et egg. Pepper.
Det pepper. Nei, vi trenger pepper. Nei, vi trenger pepper. Sukker. Sukker. Har vi sukker? Hva lager du? Vi lager frokost. Vi lager frokost. Jeg lager noe. Jeg lager noe. Salt og pepper. Gutten spiser salt. Vi spiser ost og et egg. Bjørnen liker fisk. Bjørnen liker fisk. Mannen spiser en tomat og salt. Gutten og jenta spiser ost. Gutten og jenta spiser ost. Spiser hun et egg? Jeg spiser kylling og fisk. Jeg spiser kylling og fisk. Bjørnen drikker øl. Nei, jeg spiser ikke ost. Nei, jeg spiser ikke ost. Vi spiser ikke fisk. Vi spiser ikke fisk. Har dere suppe? Har dere suppe? Et glass vann, takk. Et glass vann, takk. Brød og ris er mat. Brød og ris er mat.